Begynnelsen jeg tenkte å begynne på denne filmen, så var det det at vi hadde kommet hit til Ørsta, flotte omgivelser, og vi så med en gang at her var det longboard, bygd for longboard. Fant saken nok i den lokale, som hadde kommet som tilfellig så endte på Ørsta. Vi har blant annet en bummelfyr. Han har vært litt tøff, vi prøver på en måte nå å dra han litt opp igjen. Jeg tror han har gått av det. Så har vi fått med oss to østlendinger med på kjøpet. Og de ikke, så aldri vært dem heller. Vi har en som har vunnet Storbakken-mesterskapet. Og den andre, han litt mer freerider. Han har ikke vunnet noen Storbakken-mesterskap, men heller ikke deltatt. Han er nesten, vi kan kalle nesten hyppig. Det er livet mitt, altså.